Ja, takk, president. Det vises til et oppslag i mediene hvor parlamentarisk leder i Arbeiderpartiet, Helga Pedersen, foreslår at det innføres en ultralydundersøkelse til alle gravide i 12. svangerskapsuke. Er det regjeringens politikk? Statsråd Strøm-Erichsen. President, den rutinemessige ultralydundersøkelsen som tilbys gravide i uke 17-19 er en del av den alminnelige svangerskapsomsorgen. Formålet med denne undersøkelsen er særlig å gi opplysninger om sikrest mulig tid for ventet fødsel, om det er ett eller flere fostre, hvor morkaken er plassert i livmoren, og hvordan fosteret utvikler seg. Bruk av ultralyd der formålet er å få informasjon om fosterets genetiske egenskaper, eller å påvise eller utelukke sykdom eller utviklingsavvik, er derimot å betrakte som fosterdiagnostikk. I slike tilfeller er bruk av ultralyd omfattet av bioteknologilovens regulering av fosterdiagnostikk. Ultralydundersøkelser i fosterdiagnostisk øyemed kan i dag bare utføres når vilkårene for fosterdiagnostikk er oppfylt, for eksempel der kvinnen er over 38 år. Bruk av ultralyd tidlig i svangerskapet reiser en rekke etiske spørsmål. Stortinget ba om at bioteknologiloven skulle evalueres etter 5 års praktisering. I juni 2009 ba departementet Helsedirektoratet om blant annet å kartlegge status på fagområdet bioteknologi, nasjonalt og internasjonalt. Fosterdiagnostikk, herunder tidlig ultralyd, er ett av flere tema i arbeidet. Helsedirektoratet leverte 10. februar en rapport som svar på departementets bestilling. Vi skal nå gå grundig gjennom denne rapporten før det tas stilling til hvordan den videre prosessen med evalueringen vil bli. Derfor er det for tidlig for meg å konkludere om enkeltelementer i denne evalueringen, også spørsmålet om hvorvidt ultralydundersøkelse skal tilbys alle gravide i 12. svangerskapsuke. Representanten Sjøli til tilleggsspørsmål. Ja, takk, president, og takk for svaret. Jeg er veldig glad for at statsråden er opptatt av både kunnskap og refleksjon i forhold til disse vanskelige spørsmålene. Høyre har tatt til orde for en konsensuskonferanse, slik som det ble gjennomført både i 1986 og i 1985, vedrørende ultralyd både i 18. og 12. uke. Ved en slik konferanse vil en få en bred gjennomgang og en vurdering av de medisinsk-faglige spørsmålene, de etiske, juridiske og prioriteringsmessige, i tillegg til at brukerne også blir hørt. Så man kan ha et bredt utvalg av leger, jordmødre, etikere, jurister, pasientorganisasjoner og brukerorganisasjoner osv. Jeg tror det er viktig nå, fordi det er veldig mye synsing, mye følelser, og kanskje for lite kunnskap og en veldig mye sammenblanding. Så jeg tror det å få roet ned denne saken nå, gjennomføre en konsensuskonferanse, få et bredt og godt grunnlag for de valg vi skal ta. Så jeg spør da statsråden om hun vil ta initiativ til en konsensuskonferanse. Statsråd Strøm-Erichsen. President, jeg er helt enig med representanten i at det er viktig i denne saken å skaffe seg kunnskap, og kunnskap på mange felt. Og Nasjonalt råd for kvalitet og prioritering, de skal blant annet ha dette på sin dagsorden på sitt neste møte, nettopp for å drøfte alle aspekter med det. Jeg ser også behovet for å få bred debatt og bred kunnskap for oss alle, og jeg følger representanten langt derfor i hvordan dette skal foregå, og jeg vil i hvert fall ta initiativ til at vi skal ha en bred konferanse hvor vi tar opp de etiske, de juridiske og ikke minst da de faglige spørsmålene, se hva kan vi på en måte få ut av dette hvis man skulle velge å gjøre endringer. Og også brukerorganisasjonen er selvfølgelig viktig her. Så jeg skal ta initiativ til det. Hvorvidt det blir en konsensuskonferanse, det vil jeg be om å få komme tilbake til, men at vi skal ta opp dette i full bredde, det kan jeg love. Representanten Sjøli til tilleggsspørsmål. Ja, takk, president. Jeg er veldig glad for dette svaret. Det er veldig betryggende, og for Høyre sin del så er det 2 kriterier eller 2 perspektiver som er veldig viktige og avgjørende til å vurdere dette tilbudet. For det første at det er kunnskapsbasert, og at det må vise en helsegevinst for mor og barn.
Så langt så har jo Kunnskapssenterets kunnskapsoppsummering senest sist uke vist at det ikke er noe grunnlag for å hevde at tidlig ultralyd av alle gravide vil gi noen helsegevinst. Og for det andre vil ikke Høyre kunne akseptere en utvikling som går i retning av en sterkere utvelgelse av foster. Altså, vi snakker jo i hovedsak om Downs syndrom. Og helseministeren enig med Høyre i at disse perspektivene må tillegges betydelig vekt når det skal tas en avgjørelse om tidlig ultralyd av alle gravide? Statsråd Strøm Eriksen. Jeg er enig i at alle de dilemmaer, alle de etiske spørsmål som vi blir stilt overfor i forbindelse med bioteknologiloven, og ikke minst ny forskning, nye muligheter, hva du kan gjøre, gjør at dette er spørsmål som vi må drøfte veldig grundig og skaffe oss all kunnskap om. Så ser jeg jo også at Kunnskapssenteret er ganske nyansert i dette, som representanten også siterte. Derfor så er jeg opptatt av at vi skal ta dette opp i full bredde. Det er så krevende spørsmål at det fortjener vi alle på en måte, å skaffe oss all den kunnskap, ta alle de debatter som dette medfører.